Nå skal vi snakke litt om fødestillinga. Vi bruker mye tyngdekraft og bevegelse i fødselsarbeid. Og når du er 10 cm åpen, og hodet til babyen har rotert og gått ned på bekkenbunnen, da vil du etter hvert kjenne en trang til å trykke babyen ut. Når du kommer dit, så bruker vi ulike fødestillinger. Vi tar utgangspunkt i hva du ønsker, men mest av alt hvordan kroppen din naturlig reagerer på fødselsarbeidet. Så lytt til kroppen din, og stol på kroppen din. Så vil jordmor veilede deg og finne stillinger som passer for deg. Det er ikke sikkert at vi bruker bare én stilling i fødselen, men at vi gjerne varierer. Vi passer litt på fart, og at vi ser at det er fin fremgang, samtidig som du har det greit i fødselen. Nå skal vi vise deg eksempler på ulike fødestillinger. Sånn, Ida, når du skal trykke nå, så kan det være fint å stå på kne. Så hvis du bøyer deg over puta her. Flott at du har god avstand mellom beina dine. Og stikk rumpa di godt ut. Sånn kan du trykke. Akkurat når hodet til babyen kommer, så gjør vi god plass til babyen. Kjenner du godt ut sånn. Da kan det også være greit å løfte litt på endefoten. Sånn, ja. Flott. Men det trenger ikke vi heller. Det kan være aktuelt. Går det greit å stå sånn, Ida? Ja. Ja. Når du ikke er i lenger, så kan du sette deg tilbake sånn som du satt i sted. Og bli tung i kroppen din, og prøv å slappe av. Flott, Ida. Nå kan du føde på krakk. Og da sitter du sånn her opp, og så kan du trykke nedover når du har ri. Når du ikke har ri lenger, så kan du lene deg bakover. Prøv å bli tung i kroppen og slappe av. Og akkurat når barnet blir født, når vi ser at det begynner å se i hodet, så kan du ha fotene dine opp på mine bein. Sånn. Og så vipper du rumpa litt mer ut sånn. Flott! For da blir det så mye tyngdekraft, og så får jeg veldig god oversikt når barnet kommer. I den stillingen her, Ida, så får vi god hjelp av tyngdekraften. Så hvis du ikke blir for sliten, så kan det være en god måte å føde på. Hvis jeg ser at det går litt raskt, så kan du heller få komme opp i senga igjen. Vi kan prøve sånn. Og hvis du blir sliten når du ikke har ri, så sett deg bak på den krakken. Så lene deg godt bakover. Ida, dette kan være en god stilling å føde i. Og da får du åpne bekkenet ditt godt. Når du har en ri, så kan du med fordel trekke lårene dine litt til deg. Sånn. Skal jeg hjelpe deg litt med beina hvis du har behov for det. Sånn, haka mot brystet og krøll deg sammen som en ball. Flott. Og når du ikke har ri lenger, så blir du tung i kroppen. Så hviler du beina dine på mine bein. Og lukk øynene dine og pust ut. Ja, nå, Ida, nå har du lagt deg ned, og man kan godt føde når man ligger, men det kan være greit å komme over på siden hvis det tar litt tid. Sant? Ja. Legg deg opp på siden. Da tar du gjerne handa di her bak låret og trekk foten til deg når du har ri. Flott! Ida? Du synes det var godt å stå sånn, du? Mm. Ja, så bra. Da er det fint om du har litt mer avstand mellom beina når du skal trykke, så det blir god plass til babyen. Og hvis du vil, så kan du også klatre opp på kanten på den prekestolen. Hvis det føles bedre, det må du kjenne litt etter selv. Sånn, ja, flott. Skal vi lage en liten landingsplass til babyen her? Sånn. Du kan fint føde sånn på kne i fødeseng også. Kjennes det greit ut å stå sånn? Mm. Ja. Du har god avstand mellom beina dine her, og her er veldig god oversikt, og vi har ikke noe press mot bekkenet, og flott. Sånn kan du stå når du trykker og får i, og når du
ikke har ri lenger, så hviler du deg på saccosekken. Du kan også sette deg litt tilbake når du ikke har ri. Hvis det føles bedre. Det går fint an å sitte helt vanlig sånn som her, og så føde i fødeseng også, sånn som du satt i den andre senga i sted. Så får du hvilt beina dine her. Og hvis du vil, så har du håndtak på sida som du kan dra i og krumme deg sammen til en ball når du får ri. Du kan også ta tak bak lårene dine og trekke dem til deg hvis du får til det. Eller vi kan hjelpe deg ved at vi står og støtter foten din på hver side. I denne stillingen her, Ida, så er det mange som synes de får hvilt beina sine godt, og den er spesielt aktuelt de gangene vi har behov for litt ekstra hjelp akkurat når barnet kommer. Nå som du ikke har ri, så kan du være tung i kroppen din og lukke øynene dine og hvile foten din her. Og straks du kjenner at rien kommer, så tar du den handen her bak låret ditt. Og løfte foten litt og trekke det til deg. Sånn. Flott. Sånn kan du føde i sideleie i fødesenga. Ja, nå Ida, nå er det sånn at det er full åpning og babyene kommer godt ned, så da kan du få begynne å trykke. Kjenner du at du må trykke? Ja. Ja. For det er viktig at du kjenner deg selv, sant? Og så kan du trykke sånn som du sitter nå, men du kan også prøve å komme opp på kne. Vil du prøve det? Ja. Ja. Da lener du hodet ditt. Andre siden av badekarret. Så her har du en handduk du kan lene hodet mot. Flott, for det er en god stilling både for deg, og for babyen, og for meg som skal ta imot.